Dette jo 78-plater. De kalles jo gjerne steinkaker også. En eske med sånne plater kjempetungt. Og jeg har vært med å flytte de nede fra I Marzio, Italia. Og da vi gjorde den store flyttingen, så fikk vi opp 64 tonn med plater. Og jeg var med og bar mestparten av de ned trappene. Og de så tunge nå at når denne samlingen nå skal flyttes på nytt igjen, så var flyttebyrået meget skeptisk til å skulle ta tak I disse eskene, fordi de bryter med arbeidsmiljøloven. De for tunge, men vi får se hva vi klarer å få til av ordninger I så måte. Det er ikke lett å skulle omorganisere for eksempel disse 36 kassene med klaver solo. Mitt navn Per Dahl. Jeg professor I musikkhistorie på Fakultet for utøvende kunstfag ved Universitetet I Stavanger. Og så har jeg siden 1985 også vært fagkonsulent for Norsk Lydinstitutt. Da har vi jo kommet inn I det vi kaller utstillingsområdet for samlingen. Her har vi da en god del materiale. Nå I denne sammenheng så det naturlig at vi har hatt en hovedvekt på Arne Dørumsgaard sine LP-plater, innspillinger, både av hans musikk og andre musikeres fremføringer av hans musikk. Vår litterære ansarv, den finnes jo I bibliotekene. Men vår lydmessige ansarv, den finnes ikke. Du trodde vel dette var en vegg? Og det det på sett og vis. Men bak den veggen så har du altså cirka 3500 lydbånd I dobbelt rekke. Og der oppe på det rommet som rett over her har du et værelse proppfullt av store lydbånd. Det til sammen 14000 timer musikk. Det begynnelsen til et internasjonalt lydarkiv. Det som Successive norske regjeringer ikke har funnet det nødvendig å opprette 104 år efter at Edison sang Mary, Mary, Little Lamb. Nå har jeg gjort det. Og Norge kan fremdeles få det, men det meget sent, for klokken allerede 11:55 I alle henseender. På grunnlag av den avtalen som ble inngått mellom Arne Dørumsgaard og Stavanger kommune, så ble Norsk Lydinstitutt opprettet som en egen stiftelse. I så måte så da Norsk Lydinstitutt et unikt eksempel på hvor en stor samling av grammofonplater tilgjengelig for et alminnelig publikum. Den opprinnelige avtalen ble reforhandlet også I 1999, da var det gått 15 år. Og det ble jo etter hvert en torn I øyet for politikerne I Stavanger, fordi den hadde blant annet at et av driftstilskuddene skulle økes med 6% per år. Så sånn sett var den posten den som økte mest på Stavanger-budsjettet. I fjor så vedtok kulturstyreutvalget å innlede et arbeid for å avvikle Stavanger kommunes forpliktelse overfor denne avtalen. Vi
Nå skal vi gå ned I det vi har kalt Dørumsgaard-stuen. Det jo flere grunner til det. Vi har hans flygel fra Marzio. Det som I store deler av hans tilværelse I Marzio også fungerte som legesjekk. Altså han spilte vokaløvelser på klaveret. Så prøvde han stemmen for å få den til å gå fra sitt naturlige baritonleie og helt opp I sopranleie, uten å få den berømmelige stemmeknekken som enhver annen som forsøker seg på dette ender opp I. Da... Det blir et lite hull der, men Arne klarte å gjøre dette uten denne knekken, og hvis stemmen var I orden, så var resten av kroppen I orden. Bonjour, Marjorie. Bonjour, Frank. And bonjour, mesdames. Today we invite you to meet a young Norwegian composer who is not only making a name for himself here in France, but thanks to his records in America, Great Britain, and Arne, I think we can say internationally. Thank you, Marjorie. I'd like to think so, because my work in itself is international. It certainly is, and as you know, we began our big hunt for you after hearing your delightful recordings of Les Noëls du Monde. Yes, they are my latest work. Recorded and released for Christmas by Chant du Monde. Well, now, tell us about your very special compositions, because they are. Yes, Marjorie, I am reviving old, forgotten songs of all countries. Songs that have not been heard, some of them, for centuries. Ye maids of Helston, gathered you while yet the morning breezes blow. The fairy rings are fresh and new, then cautious mark them as they go. Get thee hence from Helston, fly, for mantles here this morn of May. So then you compose the accompaniment and bring back to life these art and folk songs of long, long ago. And how many have you done already? Oh, about 300 in 25 languages. Really? When the collection is finished, there'll be about 2,000, if I live that long. Well, now, how many have been recorded? Around 200. So many? Yes. Kirsten Flagstad has done about 50. And Jara Suzy, another 30. Arne Dørumsgaard hadde jo hatt en interesse for grammofonplater ganske lenge. Da han allerede på 60-tallet arbeidet med å bygge opp sin store samling. Han tok kontakt med Norsk Musikksamling I arbeidet med å prøve å få etablert Norsk Lydarkiv. Men da han ville gi hele sin samling til Nasjonalbiblioteket, så takket de nei. Og det var I den forbindelse at det også var gjort et større TV-intervju med Arne Dørumsgaard, hvor han da ikke var like begeistret for den norske stats behandling av den norske lyd. Alle de andre landene nesten I Europa har et lydarkiv. Til og med Finland, Sverige, Danmark. England har det, Frankrike har det, Italien har det, som har en meget vanskeligere økonomi enn den norske. Og jeg tror ikke på noen finkultur, jeg tror ikke på noen høykultur, jeg tror ikke på noen lavkultur. Jeg tror på kultur, for det en ting. Og det bare om å gjøre at alle kan få anledning til å få del I det. Noe av det som gjør at jeg har hatt denne interessen omkring lydopptak og lydinnspillinger, det jo denne dimensjonen ved musikk som så knyttet til øyeblikket. Nå har jeg da fullt volym på. Og det rent mekanisk. Mm.
Fordi når jeg lukker her, så blir det vesentlig mindre lyd. Men det altså en rent mekanisk og... Men så skjedde det altså noe på slutten av 1800-tallet, og vi fikk altså muligheten til å gjøre innspillinger av musikk, som vi så kunne spille. Vi kunne spille det hjemme i vår egen stue. Og denne, hva det har gjort med måten vi opplever musikk på, har interessert meg i alle år. Og det gjør jo at jeg da synes det er spennende å lytte til tidligere tiders innspillinger, fordi de ikke bare er annerledes, men de forteller også om den tiden og måten å lytte til musikk på, som da var etablert. Og dette flyglet, det er nå fylt opp av norske sangere, knyttet opp til en foredragsserie som vi hadde her for noen år siden. Vi kalte serien De andre, altså ikke Kirsten Flagstad og de største internasjonale norske sangerne, men underskogen av mange flotte norske sangere som gjorde stor karriere både i Tyskland, Italia, USA og England og Frankrike. Og de er stort sett glemte i norske musikkleksika i dag. Så det å ta vare på denne delen av kulturarven er jo vesentlig for denne samlingens virke. Ein Windsturzwerg, der nannte sich Kleinzart. Am Kopfe trug den Talpat, mit den Beinen, da ging's. Klick, klack, klick, klack. Nå fortsetter vi i katakombene. Det er jo et dobbelt betydning i det, i den forstand at vi skal lete frem de døde gjenstandene som egentlig er full av liv. Ja, nå har vi kommet ned i et av de to store lagerrommene, eller magasinene som vi har. Og her har vi da orkestermusikk. Vi har jo for eksempel selvsagt en god del eksemplarer av Karajan. Vi måler det gjerne i meter når vi snakker om hvor mange plater vi har av de dirigentene. Og Karajan var jo en av de som virkelig sørget for å få ting ut på plate. Og han sørget også alltid på at det var et godt bilde, eller et stort bilde, av han selv. Det å ha tilgang til disse dirigentene er jo noe av kjernen i Dørumsgaards idé om å dokumentere den musikalske praksis slik den har endret seg i løpet av 1900-tallet. Så vi har mulighet til å følge en dirigents utvikling helt fra 30-tallet og frem til 80-tallet. Thank you.
kjempefint var det. Ja, altså, jeg har noe sånt å kjøre det. Det jeg lærte da jeg kom ned og ble kjent med selve samlingen, var jo at den representerer en type kunnskap som vi ellers fort kan gå glipp av. Vel, altså det omfatter jo mer enn musikk. Det omfatter intervjuer med alle de store utøvende musikerne, de store malerne, både på video og radio, politikk, nesten alt det som gjør et lands kulturliv rikt, finnes her på internasjonal basis. Det var et arbeid som inspirerte meg veldig, både for å kunne bruke i undervisningssammenheng, men ikke minst i forskningssammenheng. Så jeg endte opp med å ta min doktorgrad med utgangspunkt i grammofoninnspillinger som jeg fant hos Arne Dørumsgaard. Jeg konsentrerte meg om Griegs korteste romanse, «Jeg elsker deg», og samlet etter hvert over 300 forskjellige innspillinger av den. Når vi nå har samling med alle Griegs tidlige egne innspillinger, så måtte vi jo lage en CD-plate da, til Grieg-jubileet i 1993. Og den gjorde vi i samarbeid med plateselskapet Simax. Den starter med Griegs egne innspillinger, og så kommer innspillinger av Griegs samtidige kolleger, og så kommer generasjonen etterpå, slik at vi kan følge dette etter hvert. Og det som var ekstra kjekt med denne innspillingen var at den ble anmeldt av sjefskritikeren i The New York Times, Will Crutchfield, og han utroper denne innspillingen som det viktigste som skjedde i Grieg-jubileet, internasjonalt sett. Og den kom altså fra Arne Dørumsgaards samling i Norsk Lydinstitutt. I denne veggen her, og den er ganske lang, og den er tilsvarende på den andre siden, så er det altså 78 plater med sangere. Sang og klaver, sang og eventuelt et lite akkompanemangsorkester. Og jeg må jo si at etter å ha kommet inn i systemet til Arne Dørumsgaard om alfabetisk plassering av platene, så dristet jeg meg jo til å stille et spørsmål, men hva gjør du med duetter, hvor det er to sangere på samme plate. Og da så han på meg som om det var et veldig far out spørsmål. Svaret var ganske enkelt. Han plasserer platen selvsagt på den beste sangeren. Og det er jo et svar som ikke er så lett å overføre til digitale kataloger. Denne veggen som vi ser her nå, det er da de norske 78-platene, som i hovedsak nå er digitalisert alle sammen. Det skal svært lite til når man bare er to. Kun et smil og litt sang på et sted vi kan bo. Alt blir godt når man bare er to. Hvor finnes lykken i verden? Mange
del. Men hvis du søker, så den her, hvis du bare kan se. Dette et dikt av en annen maler fra tiden min, og titlen skrevet på et selvportrett. La meg spørre deg hvem du Ditt kontrafei jo meg selv. Helst slo jeg hånden av deg. Du har ikke krav på meg. Jeg kan ikke klare meg uten deg, men det kan til gjengjeld du. Om 100 år jeg borte, men du fremdeles her. Det det hele. Det var selvbevisst. Diktet overlevet. Dikten døde. Jeg visste jo at han hadde gjort disse gjendiktningene av Østens poesi og lignende. Omfanget var jo stort i seg selv. Jeg visste om de 25 bindene, men jeg visste jo ikke om den hele veggen med bakgrunnslitteratur som man da hadde pløyd igjennom for å gjøre den jobben der. Og det gjør jo inntrykk når du kommer og ser en slik bakgrunn for et lite arbeid på en 25 bind og sånt. Så her har vi, nå det en del dubletter her, men det i utgangspunktet 25 forskjellige bind, som alle sammen er gjendikninger. Men noe av det som spennende med disse gjendikningene, at i tillegg til selve gjendikningene, så har han altså skrevet den tilhørende kulturhistorien, slik at enhver som skal lese disse diktene, får et innblikk i hva slags tid, hva slags kultur det disse diktene har vokst ut av. Så det jo et enormt arbeid, som mer enn et helt livsverk i seg selv, men her har han altså valgt å gjøre det i tillegg til sin virksomhet som platesamler. When I was a bachelor, I lived all alone and worked at the weaver's trade. And the only thing that I ever did wrong was to woo a fair young man. Jeg skal få lov til å gratulere av hele mitt hjerte Stavanger kommune med sitt lydinstitutt. På vegne av norsk musikkliv og på vegne av norsk kulturliv i sin alminnelighet. Jeg sikker på at denne samlingen som sagt av styreformannen vil virke som en magnet. Ikke bare på de som arbeider her i dette huset eller arbeider i Stavanger med musikk, men for hele vårt land og også store deler av Europa. Og det da også blitt en kulturskatt. Og derfor tror jeg at den og de bevilgninger som kommunen her yder, og vil etter hvert yde, vil de få mangfold igjen. Det som skjer nå, at samlingens fysiske enheter skal flyttes til arkivenes hus oppe på Ullandhaug, på universitetsområdet der. Men den kommer jo da ikke lenger til å være så tilgjengelig for det musikkmiljøet i Bjerkse, som omfatter både symfoniorkester, videregående skole med musikk, avdeling for kunstfag, eller nå heter det jo Fakultet for utøvende kunstfag, tidligere musikkonservatoriet, og alle musikkorganisasjonene har sine kontorer og lokaler her. Så det er jo et tap. Det vi arbeider med nå jo da å se på muligheten til en omdanning av stiftelsen, og at vi får etablert en ny organisasjon som kan ta seg av arbeid med digitalisering, både av platene og av kataloger. Selv om det så veldig svart ut for et år siden, og har vært det, så har det i den siste måneden dukket opp noen muligheter til videreføring som,
som vi håper på kan falle godt ut. Ja, nå har vi vel kommet noen inn igjennom, tror jeg. Da kan vi, da tar vi den lange veien tilbake. Jeg har jo ikke vært i Norge på 32 år. Jeg har jo vært der bare på mine verseføtter og i form av korrespondanse. Alle haker seg fast i meg og motarbeider meg. De er ikke klar over at det ikke er meg det dreier seg om. Det er Norge det dreier seg om. Niente espresso, niente speciale. Jeg er skuffet over å se et Norge som er kommet så langt bort fra sin virkelige kultur, at folk faktisk ikke har et indre liv lenger. De har all den tid de trenger. De har mer tid enn de noensinne har hatt. Men hva fyller de den med? Chauffør? Ja. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Alone with woe. Long time that I've been away from home. That lingers in me, I reckon.